Sånn. Andre time om Apache, og vi fortsetter rett og slett videre på den lista her. Portnummer, det så vi allerede illustrert. Den neste viktige tingen å sette opp, det er hvor Apache skal hente filene sine fra. Sånn at når vi er inne på en server, og så skriver vi et eller annet bak der, for eksempel index.html, så må den filen være hentet fra et sted. Og stien på selve filsystemet er bare det som vi sender inn som forespørsel, er bare den lille biten der. Ikke sant? Skråstrekk index.html. Men hvor skal Apache lete etter den filen? Det bestemmes av det som kalles document root. Og, ja, hva er document root? Da må vi lete, da. Det går an å åpne Apache 2, og så søke etter document. Nei, document root lå ikke der. Så det ligger altså i en eller annen konfigurasjonsfil. Det her er ulempen med Debian, det er at av og til så forventer du å finne en ting der, liksom, men den er ikke der. Men da er det begynner å tikke inn i hodet mitt, stygg på, at document root, det er jo avhengig av hvilket domene jeg besøker. Ikke sant? Et domene har en mappe på serveren. Har du et domene til, så må det ha en annen mappe. Hvis ikke, så vil det jo bli kollisjon. Jo, men det var jo en egen fil som het 00 default for siten. Så la oss gå inn i der. Ja. La oss få det øverst. Sites, enabled. Og så skulle vi søke etter document root. Der har vi en git. Ser dere? Var www.html. Der ligger, det er rota for standardvisningen til Apache. Når vi skal lage våre egne domener, eller egen, vi skal gjøre obliggen for å si det sånn, så må dere selvfølgelig endre den der. Vi skal ikke tukle med det som er standard på Debian. Vi skal putte det ved siden av, eller et annet sted. Her ser dere også et eksempel på at de bruker den vanlige mappestrukturen til Linux-systemer, som jeg snakket om. File Hierarchy Standard. Var, det er for de filene som skal bevare, variable filer som skal bevares. Ikke sant? Så hjemmesidene våre, de endrer seg kanskje over tid, men de skal i hvert fall ikke forsvinne, sånn som midlertidige filer gjør. Så derfor så ligger de inni der. Og det har alltid ligget under var www, men det har vært litt forskjellig om det har et egen undermappe eller vei. Så vi kan gå inn i den mappa for moroskyld. Og der ligger det bare en fil. Og det er hvis vi åpner den opp. Så ser ja. You should replace this file, bare for å finne et eller annet. Så kan vi se om vi finner den nede der. Ja, der er den linjen med replace, og så ser vi at det er masse HTML-kode og sånne ting. Men poenget er at du må ha document root for å fortelle hvor skal jeg lete etter en file her. Så bare for å gjøre det her 110% sikkert, tydelig mener jeg, whatever HTML, den finnes ikke. Skal vi opprette den på 123? Selvfølgelig skal vi det. Echo hei inni whatever HTML. Yes! Ok, poenget er at filene hentes opp fra det som er satt som dokumentrot. Det må dere bare. Det er en av de tingene som forventes at man kan. Man driver ikke og slår opp i Google for å finne ut det. Så har vi et annet konsept, det er at på en maskin så er det mange brukere, og hvis man vil at de brukerne skal ha egne hjemmesider, som for eksempel på Home, hvor alle studenter har sin egen hjemmeside, så kan det settes opp. Den løsningen kalles UserDir. Da lages det automatisk en hjemmeside for hver enkelt bruker. Så han som drifter serveren, han trenger ikke
få en e-post eller en telefon og så, ja, må opprette det. Nei, det funker bare for alle sammen. Så jeg skal ikke si hvordan, men userdir er nøkkelordet. Alias, det er hvis vi allerede for eksempel har filene våre en eller annen plass, men har lyst til at de skal bli synlige på serveren. En annen plass. Jeg tror ikke jeg gjør det. Jeg kan sette meg ned og gjøre det etterpå. Poenget er bare at det kan du for eksempel bruke hvis du vil at en person skal holde på å lage noe selv uten å ha tilgang til hovedmappa til Apache. Så han kan gjøre noe på sitt eget hjemmeområde, og så bruker du et alias sånn så det ser ut som at det ligger på filsystemet under document root. For det er litt sånn dumt hvis alle sammen skal ha tilgang til document root, for da kan du gjøre nesten hva som helst. Videresending, der har vi, det har vi av og til behov for, enten for å videresende til et annet nettsted eller en annen plass for vårt eget, og der har vi det enkle ordet redirect, som ikke er fancy i det hele tatt, og så har vi modulen rewrite, som alle elsker å hate, men den er gull verdt. Så vi får bare sette oss litt inn i den. Den er kul, som det heter. Logging. Apache logger to ting. To grupper av ting. Den logger jo alt hvis man vil. Den logger feil, og den logger tilgang, access. Og det skal vi se på nå. Feilmeldingene havner i loggene. Skal jeg bare, skal vi se. Og hvor ligger, ja, det kan man selvfølgelig slå opp og kose seg med, men alle logger for absolutt, ja, det finnes kanskje noen unntak, men jeg husker ikke jeg farta. Var-log, altså variable filer, da havner de under var, og siden det er logger, så havner de under log. Og hva heter mappa, tror dere? Kom igjen, hvis du skal se på, det er bare for å vekke dere, hva heter mappa? Nei, den heter ikke det. Hva heter mappa for konfigurasjonsfilene til Apache? Nei, mappa. Nei, jeg spør alt for lett. Det er en vanlig feil jeg gjør. Mappa heter Apache 2. Akkurat sånn som den heter ETC Apache 2. Og det jeg liksom prøver å hamre inn, det er at det er et godt system på de her serverene. Det er ikke noen tilfeldigheter. Ting ligger der du forventer. Så heter tjenesten Apache 2, så ligger konfigurasjonen i ETC Apache 2. Loggene ligger i var log Apache 2. Apache 2, og så går det an å tabbe litt for å se hva vi får frem. Og da ligger det en hel haug med access-logger og en hel haug med error-logger. Og de fungerer på denne måten at de rulleres, så derfor så ligger det mange. Den rulleres, snur sikkert rundt hver dag, sånn som man har en fil for hver dag. Hvis ikke så ville filen blitt veldig stor, og det er upraktisk. Og det er en funksjonalitet som heter log-rotate. Men la oss se på access. Hvordan ser den ut? Gå helt nederst. Dette er en standard Apache log-fil. Den starter med en IP-adresse. Og det er IP-adressen til klienten som tar kontakt. Så i det tilfellet her så er det IP-adressen til den serveren her på det trådløse EduRoam-nettet på høyskolen. Så har vi datoen jeg gjorde forespørselen. Nå må du huske på at det her er da lokal tid på serveren, så den tror fortsatt at klokka er 12.45, eller 44 da. Det er ikke helt riktig. Og så ser vi forespørselen min, og det der, hva er det? Jo, det er faktisk nøyaktig request line. Ser dere den? Det gjør dere ikke, for det er så langt der nede, men vi kan ta en, ja, er dere klarer å se det? Jeg har ikke lyst til å, jo da, vi kan gjøre litt sånn da. Der har vi en get whatever protokollen. Det er request line som er logget. Og så ser vi at responsen som ble sendt, den var 200. Og så tror jeg 285, det er størrelsen på fila, hvor mange byte det er. Og så den her greia da, den lange strengen der, det er user agent som klienten har sendt. Altså, hvilken nettleser er det? Rett og slett. Alt det her logger serveren. Hva er da det her? Kan vi stole på denne typen informasjon?
Tja, vi kan stole på IP-adressen, for det er rett og slett klienten som har tatt kontakt med serveren. Så for i det hele tatt få kontakt, så må vi vite IP-adressene til hverandre. Riktignok så kan det være noe som heter natting, som gjør at masse maskiner går gjennom samme IP-adresse, men du vet i hvert fall da IP-adressen som er felles for hele bedriften, for eksempel. Og så klokka, den er jo lokal, og forespørselen den vet vi, for det var det serveren måtte svare på. User agent er bare tull. I betydning at en klient kan endre det når som helst. Og noen av dere har kanskje prøvd, nei det er ingen som har prøvd det, men dere kan gjøre det for moro. Prøve utvidelsen user agent switcher, som finnes for Firefox. Så kan du si at Firefox skal identifisere seg som Internet Explorer og se hvordan nettsidene ser ut da. Eller det kan si at den skal identifisere seg som en mobiltelefon, eller som en iPad, eller whatever. Og på den måten så vil du oppdage at en del nettsider de driver med user agent sniffing, hvor de prøver å vise nettsidene best tilpasset. Og Dagblad for eksempel, hvis du går inn på Dagblad, så bytter de til iPad, hvis de ser at user agent er iPad. Så det går, altså, poenget er bare at den der kan vi ikke stole på, men 99,999% av verdens befolkning vet jo ikke at det finnes noe som heter det der engang. De bruker bare nettleseren, og da er den selvfølgelig til å stole på. Men bare vær klar over at den kan endres. Og det kan stå hva som helst der, det er en tekststreng. Så man kan til og med skrive inn HTML-kode der, eller JavaScript-kode, eller hva som helst. Og så kan man, hvis da noen er dårlige utviklere, så kan man misbruke det til mange artige ting. Så det var access-loggen. Hvis jeg nå går hit og så skriver jeg whatever xxx, så får jeg not found. Hvor havner den feilmeldingen hen? Vi har som sagt to valg her. Access eller error-log? Ja, veldig bra tippa. Veldig forvirrende, så er det feil. Ja. Og det er faktisk en god grunn til det, og det vil dere også sette pris på etter hvert. Fordi at når folk driver og prøver å gå på nettstedet ditt, altså de får tilgang, men de får av og til suksess og av og til feil, veldig slitsomt hvis du må drive og skifte mellom hver fil for å finne ut hva som har skjedd. Så du er veldig glad for at alt er samlet igjen. Så error-loggen er for interne feil. Det var det jeg ville frem til. Error-log, interne feil, serverfeil, det som tilsvarer 500 koder. 400 koder, det er fortsatt en klient som har fått tilgang, han har bare bedt om noe som ikke finnes. Så de er rett og slett der i vanlig access-log. Så hvis vi går nederst nå, og ser på den her hvor jeg sa get whatever xxx bla bla bla, så ser du at der stod det 404 som statuskode. Så bare husk på det, error-loggen er for tjenerfeil, mens alt mulig annet havner i access-loggen. Så det betyr at hvis du får en white screen of death, altså du får bare en helt hvit side, da er det som regel en intern feil, da ser du error-loggen. Hvis du får opp noe som helst, særlig hvis du får opp 404 og sånne ting, så er det ofte i access-loggen du skal se. Bruk litt sunn fornuft. Og hvis du ikke skjønner noe av det, altså hvis ikke du klarer å gjette, så må du bare sjekke begge to. Og så skjønner dere at de fyller på fra bunnen. Og da kan vi jo... det her med feilsøking i logger, det er noe som vi må klare gjennom hele kurset. Så derfor tar jeg en bitte lite sidespor. Det er en kommando som heter tail, og det gir deg halen på en fil. Og siden alle loggeting havner på slutten av hver fil, så er det mye kjappere å bare si tail, og så filnavnet, i stedet for, sånn som jeg gjorde her, å si vim, access-loggen, og så bla meg helt nederst. Riktig nok så finnes det snarveier for det og så videre, men det er litt tungvint. Så nå skal vi bruke tail i stedet for. Tail. Og det gir meg vel de 10 siste linjene. Det er kanskje litt mye for det eksempelet her. Jeg lurer på om vi kan bare si, er det -5? Ja, du kan oppgi hvor mange linjer du vil ha. Kanskje vi til og med bare vil ha den siste linja. Det vil vi nok av og til. Vi vil bare ha den siste linja. Og det er veldig nyttig, for alle nye meldinger kommer nederst i fila.
Hva hvis du har behov for å oppdatere fortløpende da? Det er jo litt grann kjedelig å gå piltast, enter, for å sjekke hva som er siste linja. Ja, det er ikke bare vi som har det behovet, det har jo mange andre også, så derfor så har du noe som heter minus F, follow. Og da pleier jeg av og til, når jeg starter opp, så pleier jeg å gjøre sånn, ta et par return, så vinduet mitt blir helt hvitt, og så setter jeg meg ned, og så venter jeg. Og da vil den skjermen der fylles opp med ting som skjer, hvis det skjer noe. Nå er det ikke så mange i verden som vet at LPC 161 er på lufta, så akkurat nå så er det jeg som har skyndt meg inn og besøket. Det er jo ingen av dere som driver og tuller med den enda. Prøver jeg å finne den siden som ikke finnes, og så går vi, bytter vi bare tilbake til vinduet. Hoho, det fylles opp med masse artig. Så her kan vi, det her er den mest effektive måten å gjøre det på. Tail minus F, og så fylles det på med det som skjer. Og så ser du at her oppe så prøver den å hente filer. Her har vi vært noen andre som har inn og prøvd å sette opp. Med en annen IP-adresse, det er veldig bra. Og den personen som var inne her og prøvde å hente noe, den fikk også en forespørsel om å hente favorittikoner for den siden her. For det er en sånn standard HTTP-ting, at alle sider har sånn fint ikon, og det må man faktisk spørre om. Og nå ser vi at det ikonet, det fantes ikke på den serveren her, for det er ikke satt opp. Det er veldig bra, da har vi hatt en annen tulling enn meg selv her inne. Veldig, veldig bra. Nå ser vi også at det er en annen user agent som har vært inne der. De user agent-strengene er, som dere ser, lange, inneholder masse rar informasjon. For å komme dere ut av denne tail minus F, så er det Ctrl C, ok? Så tail minus F, kjempebra hvis man skal feilsøke noe. Hvis man vet at det er lite trafikk på serveren, og at man bare skal se akkurat den siste linja, så er minus 1 helt supert, selvfølgelig, men minus F er bedre. Så nå har vi vært logger, vi har sett på litt feilmeldinger, de ligger der i fila. Skal vi provosere frem en feil da, på et eller annet vis? Nei, jeg tror ikke vi skal gjøre det akkurat nå. Jo, vi kan ta en feil. ETC Apache ports.conf, og så skriver jeg, og legger jeg merke til at nå skrev jeg det direktivet feil, så da ble det ikke fargekodet av Vim. Men det fikk vi ikke med oss, vi var så raske at vi bare lagret, og så service Apache restart. Nå kommer jeg til å få en feilmelding på skjermen. Det er litt irriterende at det handler nederst. Gjør det øverst da. Så fikk vi beskjed om at det bare feilet. Og så får vi en beskjed om at vi kan bruke en kommando for å få frem status og sånn. Så nå lurte jeg bare på om kanskje vi i tillegg fikk de logfiler. Det er ikke sikkert, for det kan tenkes det ble avbrutt før det kom dit. Ja, det er jorden gitt. Det er ikke noe LL her nede. Nei, så det som styrer tjenestene våre fanget opp den feilen jeg gjorde før det kom til logfiler. Det kan jo av og til være litt irriterende. Nå skal vi bare prøve å starte på nytt. Det som avslører litt om hva som ligger bak her, det er at vi får beskjed om å bruke systemkontroll, status, Apache 2 service, som forteller at det er en av de nye systemene for å styre tjenester. Vi kan se om det får noen fin melding der. Hva står det? Invalid command. Listen. Så det er når vi har sett den. Men den havner altså ikke i error-loggen, for vi rakk ikke helt å starte opp tjenesten. Så jeg fikk ikke den effekten jeg ville. Så da måtte vi ha tatt noe som ikke får den til å krasje. Hva kunne det vært da? Hvis vi kan prøve det en gang til da. Sites enabled document root, og så setter vi XXX bak der, som ikke finnes. Det er vel kanskje sånn som den lar oss få lov til å starte på nytt. Og så er spørsmålet, ble det logget som en feil, eller er det helt greit? Apache 2, error log. Hvor er det hvilken logfiler ser? Ja, du skal se. Ja, bra spørsmål. Kjempebra. Så, ok.
Noen av dere har kanskje hatt Per Christian Rekdal på en eller annen forelesning eller sett han. Han driver og gjentar alle spørsmålene hele tiden, sånn at det skal bli perfekt på opptaket. Det gidder jeg ikke. Så dere som hører på opptak, dere burde ha vært her. Men uansett, for å finne ut hvilken fil som gjelder, så er det den uten nummer. Det er den siste. Hvis du ser på hele mappa, list, var, log, Apache 2, skal vi se. Så ser dere at de med nummer på, jo høyere nummer, jo eldre. Sånn funker det. Og du ser også at de som har høyere nummer, har GZ bak seg. Det betyr at det er komprimert med den GZIP-algoritmen. Mens de to siste filene, den som har uten nummer og den som heter 1, de er fortsatt tekstfiler. Så du kan åpne de kjapt i Nano. Mens de andre må du pakke ut først. Ja, så mitt forsøk da på å få opp ting i aerologgen, det gikk jo ikke så veldig bra. Og det er ikke så mye som logges der. Ofte så er det for eksempel hvis du gjør feil i POP. Så nå hvis dere tar POP-kurset til våren, så vil dere garantert klare å fremprovosere ting i aerologgen. Men i det tilfellet her så havner det ikke så mye der, bortsett fra altså selve de her oppstartsmeldingene. Og de er ikke så kjempespennende. Det er det vi ser her nede. Når vi går helt nederst, så ser du at den starter opp. Og jeg regner med at den der, hvorfor det går så veldig fint med, altså den trenger, den klarer å kjøre med feil document root, for den faller tilbake på noe som finnes. Men jeg skal uansett, Apache 2, nei, conf. Ja, det er mange sidespor her, men logging, ja. Neste som er viktig på en server, det er tilgangskontroll. Noen servere så er alt åpent. Ikke sant, du lager en blogg eller hjemmeside for noen, og alt skal være åpent, du slipper å tenke på det. Mens andre ganger så lager du noe for en bedrift, og da skal det gjerne være sånn at du har det som vi kaller intranett, som er kun tilgjengelig hvis du er på bedriften sitt nettverk, mens resten av verden ikke får lov til å se på det. Eller du slipper inn de som kommer over VPN eller whatever. Så det er veldig vanlig å ta ting på enten IP-adresse som du har, eller domenenavn som du er knyttet til. Hvis det er for lite fleksibelt, så tar vi jo selvfølgelig og slår på brukernavn og passordkontroll. Og da er det noe som heter Basic Auth, som veldig ofte brukes. Men hvis dere har lekt dere med WordPress og Drupal og sånne ting, så ser dere at veldig ofte så har de systemene sin egen innlogging. Så hele serveren er på en måte åpen, men for å kunne redigere i publiseringssystemet, så må du oppgi brukernavn og passord. Men det er det ikke serveren selv som styrer, det er det webapplikasjonen som da gjerne er skrevet i POP, og så videre, og så videre. Sånn som tilgangskontroll, det kan vi styre på ganske mange nivå. Vi kan styre det på servernivå, men som regel så er det ikke det vi vil gjøre det på mappenivå. Så det er knyttet til et direktiv. Altså av de her nøkkelorda, vi hadde listen i stad, og så document root og sånne ting, det kaller vi et direktiv. Rett og slett en kommando til Apache. Ja. Brukerstyrt, htaccessfil, mange har hørt om det før. Opp med hånd. 1, 2, 2. Tre? Nei, to. Ja, så alle sammen som har prøvd å sette opp en hjemmeside på for eksempel Domainershop, får beskjed om, i hvert fall så var det sånn for noen år siden, at du bruker en htaccessfil for å konfigurere oppførselen. Noen nyere løsninger så sier det at du skal lage en lokal HTTP-conf i mappa di og sånt. Men poenget er at det finnes en fil som starter med punktum, fordi at det er en konfigurasjonsfil, som ligger i en mappe, og den styrer oppførselen for den mappa og alle undermapper. Ok? Og det betyr at hvis det i en av de undermappene finnes en ny htaccessfil, så vil den overstyre oppførselen for den undermappa der nede, og alle undermapper som den har. Og nå begynner dere kanskje å skjønne at hvis du slår på denne funksjonaliteten, så må Apache lete gjennom hele filsystemet hver eneste gang. Ber du om noe langt der nede, så sjekker den foreldremappa, barn, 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 barn nedover, helt til du kommer til den mappa du spør om.
Og så oppslag i filsystemet, det kan være litt treigt. Så det jeg prøver å si her, er at hvis dere kommer ut i jobb og skal sette opp en effektiv server, så slår dere av funksjonaliteten for HTAccess. Og det styrer dere med det direktivet som heter Allow Override. Og Allow Override, det forteller hva som kan overstyres med HTAccess. Det er rett og slett det det betyr. Og hvis du ikke vil at noe som helst skal overstyres, så skriver du None bak. Ingenting, og da vil Apache ikke lete etter HTAccess-filer. Slår du på noe som helst der, så vil Apache lete etter de. Og hvor mye lengre tid det tar, det er litt avhengig av hvordan disk du har på serveren. Og hvor stor cache serveren har til å lagre oppslag. Er det en SSD-disk for eksempel, så vil det sannsynligvis gjøre liten forskjell. Er det en treig disk som snurrer sakte rundt, det er faktisk det handler om, hvor fort disken, mange runder den har per sekund. Hvis det går sakte rundt, og den har en liten cache, så er diskoppslag kjempetregt. Og dere vet at nettsider skal gå fort. Så den er Low Override, den har... Yes, der var det... Jeg hopper litt tilbake da. Men den har de her fire tingene her. Den vanligste å slå på og tillate, det er Auth Config. Det betyr at du som bruker kan sette passord, beskyttelse på dine egne sider ved hjelp av HTAccess. Det er praktisk. Du kan slå på tilgang til indices, som gjør at den genererer en filliste automatisk. Du kan tillate at man stiller inn options. Du kan slå på muligheten for å få mer info om filer. Og du kan bruke limit, som vel også begrenser tilgangen, men ikke basert på passord og brukernavn. Ofte så blir det til at man enten har none eller all. For man gidder ikke drive og finstille det der. Men det er i hvert fall det som styrer hva som er lov i HTAccess. Allow Override. La oss hoppe tilbake hit. Så inni en sånn directory-direktiv, så setter vi hva som er document roots, og vi setter options, og vi setter Allow Override. Og så setter vi require for å styre tilgangen. Og der står det stjerne, for dette er veldig viktig. Det er require i stedet for order og allow, som vi hadde før. Order, allow, deny, som vi brukte, alle de der tre brukte vi før, i 2.2. Det bruker vi ikke lenger i 2.4. Og jeg tror mye av verden havner på 2.4 etter hvert. Det der er godt beskrevet i den lenka som jeg viste på Digo, altså i bokmerkene mine, så jeg skal ikke bruke noe tid på det. Ja, nå ser jeg at jeg har require på begge linjene her. Hvis du skal ha sånn passordbeskyttelse på siden, altså require, den styrer det på IP-adresse og domenenavn. Ikke sant? Du kan si at alle som kommer fra HI Molde skal slippe inn, eller alle som starter med 158.38.74, det er labnetet vårt, skal få slippe inn. Men hvis du skal begrense det på brukernavn eller passord, så må du begynne med de her tre. Auth type, auth name, auth user file, så forteller rett og slett hvordan type autentisering skal du bruke. Og som regel så bruker vi bare basic auth, fordi at det er enklest å sette opp. Man kan lese seg opp på masse forskjellige. Og de har forskjellige egenskaper da. Hvor sikre de er, hvor lette de er å angripe og sånne ting. Så er spørsmålet at det er mange steder vi kan styre en del ting. Ikke alt da. En del ting må være inne i en mappe. Men det her er i hvert fall rekkefølgen de blir lest da. Så vi begynner... Ok, det her er... Ok, Apache er veldig lett... Nei, Apache er veldig konfigurerbar, så det blir fort litt vanskelig. Og det her er en av de tingene som kan ødelegge for oss. Fordi at vi har masse konfigurasjon, og så er vi ikke helt klare over hvilken rekkefølge ting blir satt i for. Noe ligger i en fil der, og noe ligger der, og så blir jo alt sammen slått sammen, for det var de her include-greiene, så får vi en diger fil til slutt. Og så kommer, i den filen, så kommer ting i masse forskjellige rekkefølger. Så hva er det som egentlig gjelder? Og da er det nett rett og slett å sette seg ned med manualen,
og lese i dokumentasjonen. Og det det jeg har gjort. Altså det ikke sånn at jeg går rundt og husker det her alltid. Noe av det her, det vet jeg fordi at det sånn, jeg bruker det sånn til daglig selv. Så jeg vet at den slår opp i directory først, altså i htaccess. Directory htaccess, de to tingene er likt. Og så vil den ofte da gå videre ned til en regulær matching. Og så kan du gjøre det på filnivå, altså på navnet på fila. Og navnet på fila kan jo være forskjell, altså. Når du gjør det på mappenivå, så er det en unik mappe du matcher. Hvis du matcher på fil, så vet du at en fil kan hete test 1 i en mappe, og den kan hete test 1 i en annen mappe også. Så betyr det at du kan matche filer i forskjellige mapper. Og det samme egenskapen har location, for location handler om URL-en. Da matcher du stien i URL-en, har ingenting med filsystemet å gjøre. Så directly handler om filsystemet, files handler om filsystemet, location handler om URL-en. Og virtual host, det er jo domenenavnet som styrer. Hvis domenenavnet matcher servernamet for en virtual host, så er det den som slår inn. Ja, og det her går det an å leke seg litt med og lese litt på. Det viktigste er at man er klar over det. At her er det mulig å virkelig rote det til. Options. Det direktivet, det styrer hva som kan slås av og på. Eller options slår av og på funksjonalitet, beklager. Altså allow override, det bestemmer hva som kan endres med htaccess, mens direktivet options slår funksjonalitet av og på. Og det her er litt viktig. Altså all, det slår på alt selvfølgelig. Hva er det vi bruker av det her? Jo, en av de vi pleier å bruke, det er indices, eller indexes, kanskje, unnskyld. Og det den gjør, det er at hvis du går til en mappe hvor det ikke er en såkalt indexfil, det har vi ikke snakket så mye om heller, indexfil er den fila som vises når du ikke skriver noe. Skal vi gå hit? Hvis jeg ikke skriver noe som helst, jeg ber om rotmappa, da får jeg det der, men det er jo en spesifikk fil. Og i sted så fikk dere med dere at den fila heter index.html. Og den der magien der er det serveren som gjør. At hvis du ikke angir hvilken fil du skal ha, så prøver den å hente det som er satt som indexfil. Og hvis det ikke er en indexfil da, i mappa, det kan vi jo ordne. Det er jo ikke noe problem. Skal vi flytte den der index til index.html x? Den borte. Da får du opp not found. Hvis du slår på indexes, så vil den liste innholdet av mappa. Nei, det her må vi prøve. Det er alltid artig med å gjøre en live demo. ETC Apache 2. Og så er spørsmålet, hvor ligger det der? Mulig det ligger i options. Nei, men vi kan jo slå det på her. Options pluss indices. Nå aktiverer vi det. Og så service Apache 2 reload. Nei, da må vi prøve å ta den. Kan vi ta den vi kan jo prøve å putte den på et annet nivå. Dette er litt, nå ser dere eksempler på, bare dytter vi den inn her, stygt og gærlig. Det gir oss ikke så lett. Og ja, not found, for at det beklager. Vi må, ok, det var greit at dere ikke skjønte, men poenget er altså, når du ikke oppgir noen fil i det hele tatt, hva skjer da? Så må vi ta laste på nytt. Sånn ja, der får vi opp en listing av innhold i mappa. Hvis vi slår av indices, beklager at jeg rotet der, det er fort gjort. Hvis vi slår det av,
Da tar vi en minus foran. Det ikke så lett alltid. Da sier den sånn som det her. Og så er det da et eller annet annet sted hvor det står overstyrer det jeg skrev. Og da, i stedet for å lete som en gærning, så skal vi, vise det her. Det er et stygt triks, men som vi bruker hele tiden. Grep minus R. Da leter vi gjennom en hel struktur, rekkurskift. Hvor skal vi lete? Jo, Apache 2. Hva skal vi lete etter? Jo, vi skal lete etter der de bruker options. For nå er det noen som overstyrer mitt optionsatt, og det likte jeg ikke. Altså, kanskje vi skal ta det i riktig rekkefølge, da. Options. Og så ser vi at Apache 2, den har indices på, og den slo vi på der. Så vi ser at hvertfall i mange steder vi har den, men vi kan se på den 00 default og slå det av der, kanskje. Det var, det var sikkert den linja jeg la inn som overstyrte det jeg selv gjorde. Skulle ikke forundre meg. Nei, ikke den heller. Da blir vi snart litt sånn lei. Skal vi se. Der, vet du. Der har vi synderen. Og hvis ikke det er den, så gir jeg opp. Det må dere lære dere at noen ganger, som når man har klura nok, så bare gir man opp. Så kommer man tilbake sterkere neste gang og forklarer at det var selvfølgelig åpenbart sånn. Der. Åh, så mange forsøk. Men det er et viktig poeng at hvis du da prøver å åpne en mappe, du går til en URL uten å angi hvilken fil du skal ha, så vil Apache lete etter indeksfila. Hvis indeksfila ikke finnes, så vil den vurdere om den skal liste innholdet, og det styres av direktivet indexes, eller options indexes. Er dette viktig? Jepp, fordi at hvis du har slått på indexes, så vil hele filstrukturen din vises. Det betyr at en som vil prøve å angripe serveren din har mulighet til å finne ut hvordan du har organisert ting. Og det er ikke bra. Så derfor, som standard for eksempel på home-himmelde.no hvor dere har hjemmesider, så er det slått av. Så går det en mappe som mangler index.html, så får du forbidden. Så hvis jeg nå flytter den der indexfila tilbake, så fungerer alt. Da tar Apache og sjekker. Jo, indexfilet er her. La oss vise den. Så ja, vi kommer i morgen til slutt. Kjempebra. Det er helt i orden med litt kluring, for det viser at det er lett å gå seg vill. For det er styrt mange steder. Ja. Det er mulig jeg tar denne symlink-biten senere, for det er også et utrolig stort sikkerhetshull. Den der follow symlinks. Nei, vi tar det neste gang. Det er kjempekult. Det er også artig. Er det noe mer å si her? Ja. Husk på, den der ligger allerede i bokmerkene, men dokumentasjonen til Apache 2.4, det går faktisk an å lese den. Og dere husker at hvis dere lurer på noe her, så det går selvfølgelig an å, det går an å bruke Google Search der, som er begrenset til denne serveren. Det er sånn custom search. Men den der lenka der, Runtime Configuration Directives, gir deg en alfabetisk liste på alt du måtte bare kose deg med. Så hvis vi går på Options, sånn, da står det der, og vi ser at syntaksen er Options, og pluss og minus, og default-verdien for den, hvis ikke man har endret noe, er at den bare tillater å follow symlinks, som jeg synes er litt skummelt. Og så står det hvor, det her er litt viktig, nå skal jeg ikke si mer om det, hvor kan det brukes? Jo, det kan brukes i server-config. Det tilsvarer den fila som heter apache2.conf, altså i hovedfila
ikke i en mappe eller noe sånt, men på toppnivå. Så kan det brukes inni virtual host, directory eller htaccess. Men det kan ikke brukes inni location for eksempel, eller ikke inni files. Hvorfor det? Jo, fordi at dette er noe som skal gjelde for enten en mappe eller hele serveren. Men tar du location, så kan det virke for flere mapper på en gang, du vet ikke hvilken det gjelder. Til slutt, så skal jeg bare vise, skal vi se. Når dere holder på og jobber nå, så kommer jeg til å bare innimellom overvåke hva dere gjør. Ikke i betydning at jeg ser på tastetrykket deres eller noe sånt. Sånne ting har jeg ikke mulighet til, eller jeg har i hvert fall ikke installert programvare for det. Men jeg kommer til å se at dere faktisk jobber da, og retter på ting som jeg ber om og sånne ting. Og når man skal kontrollere mange maskiner, så finnes det masse verktøy der ute som lar deg gjøre det. Et av de veldig enkle og billige verktøyene, helt gratis, åpen kildekode, heter PolyShell. Det er skrevet i Python, of course. Det er faktisk tilfeldig. Jeg begynte å bruke det lenge før jeg var interessert i Python. Hvilke maskiner skal jeg se på? Jo, fra 132 til 149, som er de maskinene som er tildelt så langt. Dere så at det første jeg gjorde var at jeg lastet inn en SSH-nøkkel. Det er det samme som PuTTY Agent som dere gjør på Windows. Det gjør vi med SSH Add. Så nå har jeg lastet inn en nøkkel, og den nøkkelen er akseptert av alle deres servere. Det har jeg gjort. Så det betyr at nå er jeg koblet til 18 servere. Så hver kommando jeg skriver nå, det sendes til alle sammen. Så får vi starte med sånne snille ting, så sjekker vi datoen. Og vi ser at fordi at forespørslene sendes sekvensielt, så er det noen som rekker å komme til sekund 40, eller 50 i stedet for 49, men klokken er like. Ja. Og så skal jeg... Dere husker at sudo er sånn at den husker passordet en liten stund. Så derfor så pleier jeg å skrive sudo date, også for at dere ikke skal se passordet. Så har denne PolyShell en sånn fin en, som gjør at passordet ikke blir vist. Så nå har jeg tatt, nå kjørte jeg den samme kommandoen som sudo, det er jo ikke så veldig spennende. Men med sudo så kan jeg begynne å kjøre avanserte ting. Som for eksempel apt-get upgrade, og så, ja nesten da, minus S, og så kan jeg telle hvor mange security updates som dere ikke har installert. Det tar gjerne litt tid, men da ser vi i hvert fall at det er én server som har en jobb å gjøre. Men det her lyger litt da, fordi at alle de andre serverne har sannsynligvis ikke oppdatert indeksen sin. Sannsynligvis er alle sammen utdatert. Fordi at det er vel ingen som har kjørt apt-get-update av dere. Hvis dere kjører... Ja, det er greit. Kjører du den, så vil man hente ned den nye indeksen fra Debian, og da vil den lista der i stedet for 0 på alle sammen, sannsynligvis si 38 på alle sammen. Så dere har en jobb å gjøre. Dere husker at jeg sendte ut en melding på Facebook. Når dere har fått server, gå inn og test apt-get, kjør apt-get-update, og så apt-get-upgrade. Dette er sikkerhetsoppdateringer. Vi blir hacka i stykker hvis ikke vi gidder å gjøre det. Om en liten stund så skal vi sette opp sånn som det kan skje automatisk, men inntil videre så er det dere som har ansvaret. En annen ting som jeg av og til pleier å gjøre, det er å sjekke når var dere sist inne på de her serverne i det hele tatt. Fordi at jeg vet at av og til så er man litt treg med å komme i gang. Og for å få bekreftet det, så kan man jo gjøre det. Så last, det forteller hvem som var sist inne. Og siden jeg ikke er så opptatt av meg selv, så kan jeg greppe etter stud, som alle deres brukere heter. Og så kan vi se her at det ble lista litt lang, skal vi se. Um,
sånne. Ja, det det. Grep. Stud. Så her ser vi, ja, vi kan til og med gjøre det enda litt bedre. Unique. De der fem, jeg vet ikke hvem de er, men de fem er de eneste som har logget inn på sin server. Det er ikke bra nok. Så enten så har dere ikke lest student-e-posten deres, eller så har dere vært veldig opptatt med andre ting. Og det er jo også bra da, for så vidt, at dere er opptatt med andre ting som jeg regner med at det er skolearbeid. Ja? Student-e-posten, den forventer jeg at dere leser, og den er, ligger på Office 365, og den skal dere lese hvertfall en gang i uka. Og jeg sa også tidligere at hvis jeg var dere, så ville jeg satt opp videresending til den e-posten dere faktisk har. Det regner jeg med. Uansett så skal alle studenter lese student-e-posten sin. Det står til og med på de tingene dere skriver under på. Og når jeg sender ut en melding i Facebook, når jeg sier at jeg har sendt dere e-post med informasjon om at dere har fått virtuelle servere til de som har levert oppleggene, så har jeg gjort det. Da er det ikke sånn at den har forsvunnet i det store intet. Så nå etter den forelesningen her, så kommer jeg til å legge ut første opplegg i det her kurset, sånn at vi har noe felles å putle med i morgen på fredag. Som også gir dere motivasjon til å komme inn på serveren. Og nå er vi litt over tida, så da sier jeg bare takk for oppmøtet. Og kom dere inn på serveren og oppgrader.